Takk for det. Vi har mange gode debatter om skole for tiden, og det er veldig gøy. Selvfølgelig spesielt for oss som sitter i komiteen og arbeider med akkurat det, og vi ser frem til å diskutere utdanningslinjer, som jo er en oppfølging av begge de sakene vi diskuterer i salen her i dag. Der skal det legges de store linjene. Og det er jo mitt ønske, at vi aldri må slutte i denne sal å ha kontinuerlig fokus på kvaliteten i undervisningen. Så blir det gjerne, som statsråden sa, at da griper vi fatt i de tingene vi ser ikke fungerer. Det blir en konsekvens av at det er vår oppgave å ta ansvar når vi ser at noe ikke fungerer. Jeg er enig med statsråden i at det gjøres en flott innsats i norsk skole. Det er veldig mange gode medarbeidere. Det er veldig mange som arbeider godt og systematisk. Og det er mange som går fornøyd ut av skolen. Samtidig så har jeg en god erfaring, ikke en god erfaring, men jeg har erfaring med, og det er ingen god opplevelse, at det slettes ikke alltid er den konkrete kunnskapen som gjør at en har lykkes med skolen i de enkelte kommuner. Er det slik at det er det vi tror vi er gode på, vi er gode på? Jeg har hatt en stor glede å være ordfører i en kommune. Da kommer du nærmt skolen, da kommer du nærmt elevene, og du har stor fokus på kunnskap og mulighetene for barna. Det er kjempespennende. Men jeg opplevde også at vi satt og trodde og mente uten å ha konkrete tilbakemeldinger. Derfor er det flott at det med konkret og systematisk oppfølging settes på dagsordenen i dag. I min kommune tok vi i bruk 2 grep helt systematisk. Det var resultatene fra de nasjonale prøvene, som vi brøt ned så langt som vi kunne uten å gå på integritet og personvern, og elevundersøkelser. Og vi opplevde 2 ting. For det første så fikk vi bekreftet det vi gjorde godt, og da kunne vi gjøre mer av det. Men vi fikk også noen skremmende opplevelser. Helt konkret så hadde vi en skole i et lokalsamfunn i kommunen som hadde fått ny skole, masse skryt, flott engasjement blant foreldre, blant lærere. Og når elevundersøkelsen kom, så viste det seg at det var den skolen der elevene opplevde mest utrygghet og mobbing. Det var en kjempeoverraskelse for oss alle. Vi hadde ikke den minste anelse om det. Vi brukte derimot skolen som eksempler på hvordan det skal gjøres. Ved å da oppleve det, så bestemte vi for oss at dette måtte gjøres systematisk. Elevundersøkelser systematisk, koble inn foreldrene systematisk, og se det opp mot resultatene av nasjonale prøver. Og vi opplevde en fantastisk løft rundt denne skolen for at sånn skulle det ikke være neste gang, og sånn var det ikke neste gang. Da var de plutselig på topp når det gjaldt elevtilfredsheten og tryggheten ved å gå på skolen. Vi opplevde med andre skoler som på det rent faglige trodde at de var blant de beste i kommunen, som slettes ikke var blant de beste i kommunene når vi brøt ned resultatene for nasjonale prøver. Dette forteller jeg for å være et sannhetsvitne på at systematisk testing, systematisk evaluering og konkret bruk av det virkelig er god hjelp. Og når det snakkes her fra talerstolen om lik oppfølging, så rykker det litt i meg, fordi at jeg vet at hadde vi kjørt lik oppfølging på de skolene, så hadde vi ikke oppnådd de resultatene vi gjorde på bakgrunn av den kunnskapen vi fikk. Men gjennom å lage individuell oppfølging så kunne vi gi lik mulighet, slik at elevene kunne gå ut og oppleve mestring, være klar for et utdanningsløp som de følte de kunne takle, og gjøre gode valg. Til slutt, bare en liten kommentar til ordbruken til statsråden som snakker om skoler som henges ut. Ja, noen misbruker alltid statistikk og tall. Jeg tror det er viktig at vi som politikere snakker om at skolene gis en mulighet til å gripe fatt i de utfordringene de har. Det er ingen som henges ut, men det er noen som konkret får hjelp til å se på de tingene som ikke fungerer. Det skaper muligheter, det kan skape engasjement, og det kan skape trygghet både hos elever, lærere og foreldre om at dette er en skole som vil det beste for barna og gir de mulighet for mestring.